Çıkınca önünden. Thank you.
Hvorfor ikke broren skulle gå heller? Ikke gjort å hjelpe da? Er ikke du flink på sånn totarpe da? Du starter dem! Du får ikke hjelpe dem da! Hæ? Kløne! Da Jon prøvde, han er flink. Jeg prøvde å ruse, så var det døde han. Ja. Hva er fjul på? Hva er fjul på? Så hold styret, så jeg kan stå. Ja. Du må trekke opp disse huskarna når du skjønner det. Ja. Nei. Du må ha tryggen nå. Ja. Da må du bytte plugg, sånn som broren. Bytte den forrige gang nå. Du får sende han servicemannen da. Venter her du da? Ja. Så kommer Jakob tilbake. Ja. Hvor er det sånn?